Talge Pluss konsept. Den er arkitekttegnet av Noah Byggdesign. Materialet er ferdigbehandlet på innsiden og utsiden, men kan også etterisoleres hvis det er ønskelig. Det er et fleksibelt system som gir deg mange valgmuligheter. Pakken leveres ferdig priset og inneholder alt du trenger. Den leveres i to farger, Møre Royal Grå og Møre Royal Brun. Taket leveres med et undertak og selvbyggerpapp. Den er enkel å montere, og du gjør det selv på én dag. Vi starter med å legge bunnsvellene. Dette er grunnlaget for hele bygget. Du velger selv om du vil ha bygget speilvendt, og om du vil bygge en bod på 120 cm eller en bod på 60 cm. I dag så velger vi å bygge en bod på 60 cm, og det betyr at vi må dele den bunnsvella her på 120 cm i to. Da starter vi med å legge bunnsvill, og da legger vi den lengste bunnsvilla i bakkant. Og så legger vi en av de tre som er like lang, ytterst til høyre her. Og så tar vi en til de andre, ytterst til venstre. Og så en som kommer ca. på 60, som skal danne den boden der. Det er viktig å kontrollmåle at alle vinkler er rett, og at diagonalmål stemmer. For det er denne ramma som danner grunnlaget for hele bygget. Når bunnsvellene er skrudd fast, er det klart for veggelementene. Først så starter vi med et hjørne. Så setter vi fast to veggelementer inn i hjørnestolpen. Veggelementene festes til hjørnestolpene med skruer som er med i pakken. Deretter kan veggelementene festes til bunnsvella ved å skru ovenfra ned i spikerslaget på veggelementet og ned i bunnsvella. Når alle veggelementene er montert, fester du metallvinkler mot bunnsvellene på alle hjørnestolpene. Monter også overleggeren hvor boddøra skal komme. Da skal vi montere siste elementet i boden, før vi skal begynne med tak. Og for å få det tilpasset, så må vi kappe ut en bit i bunnen her. Dette er et Møre Royal materiale. Og når vi kapper det, så er det viktig at vi forsegler kappflata med Møre Royal treolje. Ja, da skal vi starte med takramme, og det første vi gjør, det er å skru sammen to totum firtum i bakkant og to totum åttum i front. De to frontdragerne skrus sammen til én. Den korteste plasseres midtstilt på det lengste, og det skrus inn i siden fra den lengste. Da vil skruene bli skjult ved montering på bygget. Gjør det samme med baktrageren. Lag en markering 6 cm opp og 15 cm inn i begge ender på både frontdrager og bakdrager, som angir hvor beslaget skal festes. Monter beslaget på bakdrager. Bruk en syl eller en spiker til å lage hull i beslaget. Held du der? Når beslag er montert rundt hele bygget, er det klart for å montere taksperrene. Da har vi satt opp sperrene her, klar til montering. Og da er det gardintropp som gjelder. Og i starten nå så setter vi en skruv per sperr, og så får vi gaver å skru etterpå. Da skal vi montere toppelementet her på mellomveggen. Da er det viktig at vi får kledningen her ut, sånn at det blir likt på begge sidene. Vi skal montere denne delen ned mot veggen, og denne delen opp mot taket.
setter vi opp en sperre her også, sånn at vi får til skråtak også på mellombenken. Da har vi kommet så langt at vi har satt opp alle veggelement. Frontdrager, bakdrager og alle sperrer er på plass. Og da er det på tide å rette opp byet. Da starter vi her. 62 milli. Nå skal det være to skruer i hvert element. Når bygget er rettet opp, kan vi montere gavelbordene som kommer som tre deler på hver side. Tidligere nå merker vi på 13,5 cm fra toppen på søyla, og der skal vi montere bordet, først bordet. Legger vi neste oppå. Der ja. Legger den som den skal legge. Mm. Nå legges takplatene på plass som vist på tegningen, og platene skrus fast i sperrene når de ligger. Da har jeg montert platene som er på taket, og jeg har montert trikantlektoren som ligger rundt om. Og likevel har jeg montert det beslaget som skal være i fronten der, eller i bakkant. På det beslaget så er det medsendt lim, asfaltlim. Og da legger vi to striper ned på beslaget her, som limer pappen ned til. Når takpappen er på plass, monterer du vindskibeslagene som ligger utenpå trekantlektoren og vindskibordene. Så er det tid for å montere boddøra. Når vi skal montere hengsler, så er det førbare hål som du bare fester hengslene på inn med skrua. Likens, nedpå her, hengslene på og inn med skrua.